Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny speedbuild her med meg I dag. Jeg har jo ikke hatt speedbuild på den måten her på veldig lenge. Det har jo vært stort sett la oss bygge, der vi jo nå inne på sesong 2 allerede. Og første sesong så bygde vi da et sånn typisk nordisk hjem. Og nå driver vi egentlig med et monsterprosjekt av et bygg. Det egentlig alt for stort til å ha til et sånt prosjekt. Men med deres hjelp så tror jeg at vi kan komme oss igjennom alt egentlig. Så det jo egentlig veldig morsomt å drive med det, men det jo litt greit å ha litt speedbuilds innimellom. Nå jo tirsdager egentlig en speedbuild-dag, men siden vi godt I gang med La oss bygge, så kommer da den her utenom. Den vil da komme på, som du da vet allerede på kalenderen din, så det jo onsdag I dag. Og det jo egentlig en vloggedag for meg, men så tenkte jeg at siden det ikke noen vlogger på gang nå, så kommer den her da på den dagen. Alternativet var jo at den da skulle komme enten på lørdag eller søndag. Fordi alle andre dagene rett og slett stappfulle, så det ikke så veldig lett å få slengt inn noen ekstra videoer her og der. Så enkelte dager så blir det da litt doble videoer, for eksempel når det kommer noen trailer ut, eller noe annet moro. Og I desember så vil det da komme en adventskalender. Det jo da et ønske fra en av dere seere. Og som det da har blitt flere og flere ønsker etter hvert om. Så det egentlig veldig morsomt at det noe dere vil ha, og jeg sitter og prøver å finne hva jeg kan fylle den adventskalenderen her med, og jeg prøver jo da å få til 24 luker, altså da 24 episoder I desember. Altså det blir jo flere enn det selvfølgelig, men da blir det episoder hver eneste dag, og det vil da bli luker. Så Grelda og Disney Challenge, det vil jo da fortsette som før, men da vil det for eksempel hete luke 15, luke 20, ja, dere skjønner hva jeg mener. Så det gleder jeg meg egentlig veldig til, og da prøver jeg å fokusere litt ekstra på litt vlogger, så da har jeg begynt å samle inn litt ideer til det. Så det blir litt sånn korte vlogger og litt sånn små snacks her og der, så det håper jeg egentlig blir bra, og det tror jeg at det kommer til å bli også. Videre så sitter jeg jo egentlig og bygger litt sånn innimellom, det jo derfor du ser på denne videoen her, og jeg regner med at du kanskje har lyst til å vite litt om det bygget her. Og det som gøy med det bygget her jo at den jo bygd med bare basespill, og det eneste tillegget da julepakka, men den finner du gratis I Origin, sånn at du da kan laste ned den uten noen omkostninger på det. Så derfor så da det ikke noen spesielle tillegg I den pakka her. Så har du kun basespillet, eller ikke har noe særlig med pakker, så jo da den her perfekt for deg. Og det som spesielt morsomt for meg da, jo at jeg bygde jo den her tirsdag I forrige uke, og natt I torsdag, så det var helt drøyt, jeg tror det var rundt 80 nedlastinger, jeg husker ikke helt eksakt, men jeg la det ut på Facebook-siden min, og jeg trodde ikke mine egne øyer, jeg trodde jeg lå og drømte, rett og slett, for det var jo bare helt sykt. Og jeg sjekket på lørdag, og da var det nesten 120 nedlastinger, Så det tar jeg av meg hatten for dere, for det helt rått. Altså, jeg hadde aldri sett på meg at det bygget skulle få så, at det skulle få så stor oppmerksomhet. Altså, det her jo bare bygd på 1,5 timer, og det jo etter inspirasjon når jeg satt og så på noen videoer. Så det jo egentlig bare helt fantastisk morsomt at
at det gikk så bra, rett og slett. Det hadde jeg aldri i livet sett for meg. Og dere må bare fortsette å laste ned det her. Det jo en av de mest populære nedlastingene jeg har i galleriet mitt akkurat nå, så det lett å finne det hvis du da går inn på galleriet. Jeg heter jo da S. Cassie Yte der inne, og da går du inn da på katalogen min og sorterer etter mest nedlastet, så vil du da finne deg ganske høyt opp der nå. De andre byggene jeg har i galleriet, det jo da et par skoler og litt sånn... Ja, en båtkafé har jeg jo der, og jeg har jo også et Barbie-hus. De også jo veldig populære, men de har ikke hatt en så stor økning som det bygget her, så det jo egentlig bare helt fantastisk. Altså, jeg har ikke ord, rett og slett, det bare helt rått. Så tusen, tusen hjertelig takk for det, altså. Så hvis jeg kan prøve å snakke litt om hele reisen her med YouTube, så har jo det egentlig vært veldig morsomt. Det har jo gått over all forventning, rett og slett. Og jeg prøver jo å jobbe og prøve å få minimum 200 subscribere på YouTube innen 2017 ferdig. Og der jo, jeg må rett og slett bare fri til dere. Vær så snill, lik videoen mine, kommenter, del med vennene dine, subscribe meg. Og så sammen så klarer vi det målet her. Og ja, hvem vet, kanskje kommer det en litt større giveaway hvis vi klarer det målet her. Så det jo helt opp til dere. Og jeg vil jo prøve å kjøre litt giveaways i den... adventskalenderen, hvis jeg får det til, rett og slett. Jeg driver og leter etter litt sånn passende ting jeg kan ha til giveaways og eventuelt konkurranse. Men jeg lover ingenting på det enda. Så ikke få forventninger her nå. Og i høst så hadde vi jo også en midlertidig serie som handlet om vampyrer. Det var jo da Halloween-serie. Og... selv hvor mye jeg planla den serien, så var det ikke noe som gikk sånn som jeg planla det. Så det var litt kjedelig, men sånn blir det rett og slett. Men det ble jo egentlig en litt kul avslutning på det hele allikevel. For nå vil jeg jo ikke spoile i tilfellet dere ikke har sett, men jeg antar at siden du ser det her, så har du sikkert også sett sesong av... Jeg skjønner ikke hvorfor jeg sier sesong hele tiden. Men det jo sikkert på grunn av at Disney en såpass stor del av den kanalen her, og at det går i sesonger, så det sikkert derfor jeg gjør det. Men hva ser serieavslutningen på den? Det endte jo med at Catherine, altså hovedkarakteren, døde. Og det var jo litt uventet, fordi Catherine var jo en ond sim. Så hun hadde jo da fanget en hel haug med kjente simmer, i kjelleren mot seg. For eksempel Victor Lillifeng, Mortimer Gott var jo nede der, Eliza og Bob Pancakes. Vi hadde også Myla Munch, men hun klarte å stikke av, og jeg glemte å legge henne inn igjen. Og det ble jo litt kaos hver eneste gang Catherine dro fra... tomta, for da fulgte jo hele gjengen med, og det ble jo litt kaos når jeg ikke fikk det med meg, fordi vi dro jo på romantikkfestivalen med Caleb, for vi prøvde å flørte litt med han. Prøvde egentlig å få han til å bli kjæresten vår, men det gikk ikke helt bra, for han likte ikke Catherine i det hele tatt. Vi fikk det litt sånn romantisk følelse der, men det gikk aldri til topps, rett og slett. Men uansett da, så dro vi jo da på romantikkfestivalen med Caleb, og uten at jeg fikk det med meg, så følte jo da hele bunchen med. Men de hadde jo da kledd seg ut. Og eneste grunn til at jeg fant ut at de hadde stikket av, var jo fordi Lily hatet Catherine over alt på jord. Altså det var ikke et godt forhold, det var nok på grunn av at Lily hadde sett Catherine drikke, altså at Catherine hadde tvunget til å drikke plasma av simmene alt for mange ganger.
Men uansett, hun hatet Catherine, og vi var jo da på den romantikkfestivalen I San Michino, og så ser jeg da en dame som bare har et eller annet problem med Catherine og Caleb. Hun sto liksom og pauta skikkelig med munnen og alt som var, så jeg ble liksom, ok, hvem det her, og hva greia liksom? Skal bare sjekke hvem det var, og jepp, det var jo da Lily Feng. Så det var jo da jeg fant ut at de hadde stikket av og kledd seg ut. Så det var jo litt morsomt akkurat det, at de da stakk av og kledde seg ut for at de ikke skulle bli gjenkjent. Men jeg hadde jo oppdaget det når vi hadde kommet hjem og de ikke var der. Men ja, altså, det var rett og slett bare en helt merkelig serie til slutt. For jeg planla jo mye med den serien, og ingen av planene mine gikk jo sånn som jeg ville at det skulle gå. Så det hendte jo bare til slutt med at jeg bare ga opp hele serien, og prøvde jo da å brenne alle I kjelleren, for jeg ble så lei til slutt. Fordi jeg følte ikke selv at jeg fikk noen framgang I den serien. Så jeg prøvde da å brenne alle sammen. Jeg fikk jo til å brenne Eliza og Bob. Og det også var jo helt sykt, fordi Bob var den første som døde. Og Victor og Lily står jo og gråter og gråter og gråter, og de har det jo helt forferdelig. Mens Eliza, kona til Bob, kunne ikke brydd seg mindre. Og jo, vi fanget jo også Vlad, og han ville jo ikke være nede I kjelleren når det brenner der, så han fløy jo ut av kjelleren, han gjorde seg om til en flaggemus og fløy ut. Men ute så var det jo da solskinn, så det endte jo med at han døde av for mye dagslys. Så det var jo en litt tragisk slutt for han. Det var jo litt morsomt også at han sto ute og gliste av at det brant inne, og så brenner han ute. Og ja, Victor og Lily, de fikk jo barn sammen, de fikk faktisk trillinger. Og der også, det ble bare helt kaos, for jeg klarte å hacke den. Jeg skjønner fortsatt ikke hvordan det var mulig. Fordi det skal jo egentlig ikke gå an uten enten mods eller kode. Og jeg hadde ikke brukt noe av det, så jeg skjønner den dag I dag egentlig ikke helt hva som skjedde. Fordi jeg hadde jo sett I MC Command Center at Lily ventet trillinger. Så egentlig da så skulle jo ikke da Vlad ha muligheten til å flytte inn. Men jeg hadde jo da selvfølgelig glemt det, ikke sant? Når jeg begynte å spille igjen. Når jeg da skulle filme inn igjen. Så jeg vet rett og slett ikke helt hva som skjedde der. Men den tredje babyen, altså sim nummer 9, den var jo så bugga. Og den het jo også ironisk nok What, for jeg visste ikke helt hva jeg skulle kalle den ungen til slutt. Og den ungen, rett og slett, altså det var bare What. Altså, når jeg skulle eldre opp ungene, så bare popper den babyen opp I lufta og bare var helt deformert. Og når da Vlad skulle sette småbarnene ned på gulvet, så forsvant bare Simon. Så jeg skjønner virkelig ikke helt hva som skjedde der. Men hun kom jo frem igjen når Vlad ble borte, og Eliza og Bob. Så det var nok bare en glitch I spillet der, rett og slett. Men det var veldig hysterisk. Det var veldig morsomt. Og det jo egentlig det jeg liker veldig godt med det spillet her, at det så virkelighetsnært, men samtidig så utrolig random. Altså, med glitcher og alt, og det har det jo alltid vært. Jeg synes det fantastisk morsomt, rett og slett. Jeg har jo ikke noe annet å si på akkurat det. Ja, da har jeg jo egentlig bare nå oppdatert hele serien, så jeg kan jo bare oppdatere på den siste som skjedde der også. Og det var jo da at Catherine døde jo til slutt, av en eller annen grunn. Hun klarte jo å gå inn I flammene, sånn at hun brant opp. Og da, det var jo egentlig the perfect ending, fordi da kunne jo da Victor og Lily stjele nøklene til fangenskapet fra Catherine sitt lik.
Og da stikket av og stakk jo av med alle pengene, så de ble jo kjemperike av det her. Jeg tror det stod 550.000 simoleoner, så de fikk jo en heftig oppgradering på bosted og alt, så det var jo egentlig kjempeflaks for dem. Ja, de opplevde litt kjedelig situasjon, men for en halv million så tror jeg at det kanskje går greit allikevel. Og en halv million simoleoner i The Sims er jo egentlig ganske mye penger. Du får et ganske stort hus for så mye, altså. Så, ja, det var jo da enden der. Kanskje vi burde lage en sånn spin-off med de, altså livet for Victor og Lily etterpå. Kanskje de gikk fra hverandre, kanskje de fikk traumer, jeg vet ikke. Kunne kanskje finne på et eller annet, men ja, samme kan det være. Det tror jeg ikke at jeg kommer til å gjøre, fordi det tar faktisk veldig mye tid og ressurser for meg å lage sånne spin-off-serier. Fordi du må på en måte finne på litt innhold, men så er det samtidig bare en episode, så det er liksom ikke så mye å gjøre på en måte. Som for eksempel når jeg hadde Rag to Riches, så lagde jeg da en sånn spin-off-episode med sånn 20 år fram i tid, tror jeg det var. Og det var på en måte litt vanskelig å få det til. Det enkleste var nok å få til det her i bildene, som jeg prøvde å få til sånn at det da viste liksom oppveksten til barna, og hvordan Paolo og Tove hadde et veldig fint liv sammen. Men det var litt vanskelig det her med å prøve å finne på noe i denne episoden. Så som jeg sa, altså, du skal på en måte bare ha en episode på rundt sånn 20-30 minutter, og du må prøve å fylle den episoden, men prøve å ikke få noe sånn at seerne vil se mer av den, hvis du for eksempel gjør noe spennende, eller et eller annet sånt nå. Så ja, jeg synes det er litt vanskelig, men selvfølgelig, hvis dere vil ha en spin-off med Victor og Lily, så skal jeg ikke si nei. Jeg kan prøve å få det til, men jeg bare prøver å få fram at det kan bli litt vanskelig, fordi jeg vet virkelig ikke helt hva jeg skal finne på med de to da. For det blir liksom, det blir veldig sånn standard liksom. Så ja. Men Grelda og familien der, de kommer jo tilbake nå. De kommer tilbake på fredag, og denne episoden har jeg allerede spilt inn, og det var kjempekoselig å være tilbake, og det var så gøy. Og jeg skal ikke spoile noen ting om hva som skjer der. Det kan dere se på fredag, eller når dere ser det der. Men vi prøver å fokusere litt mer på Fabian i de neste episodene nå, fordi han har opplevd mye tull, den stakkars gutten. Så vi kan på en måte si at første sesong handlet om Grella, og den sesongen vi er i nå, den blir da handlet litt mer om Fabian. Og så kan vi si at vi hadde en sånn mellomsesong kanskje, da vi fokuserte litt på Ruben og Luna og de andre da. Så bare kom med forslag på hva dere vil ha i Grella-serien, for Grella-serien har jeg alltid sagt at er seerskapt, altså dere kan være med og bestemme hva som skal skje der. Ikke vær redd for å sende meg melding, hverken som kommentar under videoer, eller ta kontakt med meg privat på Facebook. Og dere kan også bruke, hvis dere absolutt ikke vil skrive til meg privat, så kan dere bruke Simtastic Cass i Facebook-sida. Eller dere kan bruke Snapchat, eller mail for den saks skyld. Altså det er helt opp til dere selv hvordan dere vil kontakte meg hvis dere har noen innspill til enten da Grella eller noen av de andre seriene. Fordi jeg tar imot forslag på de andre seriene også. Fordi for eksempel i Disney Challenge nå, så er det ikke så veldig mye som skjer egentlig i andre sesong i forhold til første sesong. Fordi første sesongen var jo kaos med fullt hus og ja, alt det som skjedde der. Og i sesong 2 så er det jo, vi skal prøve å få til nivå 8 før vi er ungvoksne i matlaging.
Og så kan vi ikke gifte oss før Snøhvit dør, og vi kan ha maks 3 barn. Og det det som skjer i Askepott-generasjonen. Det ingenting som skjer der egentlig. Så det kommer til å bli veldig mye sånn ferdighetsbygging, fordi vi begynner å få litt dårlig tid med Askepott, fordi hun har en... Og nå husker jeg ikke helt hvor mange dager hun har igjen før hun blir ungvoksen, men det begynner å nærme seg med stormskritt. Og vi på nivå 3, tror jeg det. Altså, nå husker jeg ikke helt om det kom i mandagsepisoden, eller om det kommer i morgendagens episode, om vi da bygde ferdigheter på hun da. Men det begynner i hvert fall å... knyte seg med tid, så vi må prøve å jobbe litt hardere med matlaging på Askepott. Jeg tror vi kanskje er nødt til å ikke lage så mye sånne partystørrelser, fordi da blir det blir mindre matlaging av det. Og så må vi prøve å se litt mer på matlagingskanalen. Så vi skal nok klare det, men det kan bli litt tøft faktisk. Så vi får nesten bare se det an hvordan vi gjør det. Men da vil jeg egentlig bare takke for meg, og så håper jeg at dere har en riktig fin dag. Og hvis dere vil laste ned det huset her, så finner dere det på galleriet. Der heter jeg da som sagt S. Cassie Yte. Og så er det bare å legge meg til på Twitter, og på Facebook, og på Snapchat. Og så husk å like og kommentere, og gjerne subscribe meg sånn at vi når 200 subscribere før 2017 er ferdig. Jeg håper at vi klarer det, og jeg ber veldig om deres hjelp nå. Vær så snill, hjelp meg til 200 subscribere. Vi så varme. Nå mangler vi bare... Når jeg ser her nå, så mangler vi 46 subscribere, så vi sykt nærme. Så kom igjen, folkens. Dette klarer vi. Og så igjen, da vil jeg takke meg, og så ses vi en senere. Ha det bra!